herlige forhold, ja. 1-2 minus og nykjørte spor og snø på trea. Da gjør det ikke noe at det er oversida. Det er bra. I padling er det viktig å flytte hofta godt over fra side til side når du går, slik at du har all tyngde på ene beinet når du skyver fra. Du flytter deg fra side til side, sånn her. Det er altså viktig at man ligger jevnt på med overkroppen hele tiden, uten å bevege den for mye opp og ned, som er unødvendig bruk av krefter. I enkeltlands er det viktig å holde hofta rett over foten hele tiden, slik at man ikke blir sittende bakpå og gå i tunge posisjoner. Gå en del uten staver på ski er en veldig fin måte å lære seg å gå godt teknisk på. Da blir man tvinget til å gå ordentlig teknisk for å helt klart få framdrift fremover. Det er en fordel å oppsøke lett terreng når du går uten staver. Ellers kan det bli litt for godt for deg. I dobbeltlands er det viktig å være tidlig på med stava og starte skyvet med armer og bein samtidig. Også viktig å få kroppstyngden over stava, slik at du utnytter fallet i kroppen til å skape kraft framover. På Sjusjøen og Lillehammer-området så er det fantastiske muligheter for å gå på ski. Det er veldig snøsikre vintre og også veldig høy kvalitet på løypekjøringa. Og det er noe vi som bor her setter veldig høy pris på.